Takk, gode president. Mitt spørsmål er, det bunner ut i at Norge er på mange måter et lite land. Men likevel så er vi særdeles gode på, og vi er verdensledende på miljøvennlig produksjon innenfor mange sektorer. Norsk petroleumsnæring er blant de fremste i verden, og svært mye landbasert industri også, har en svært miljøvennlig produksjon og er verdensledende innenfor segment og produserer svært miljøvennlig. Så mitt spørsmål til MDG, president, det er hvorfor vil ikke MDG være med å sikre norske industriarbeidsplasser samtidig som disse arbeidsplassene er med å få ned de globale utslippene totalt sett? Fastholm. Takk, president. Nå er det jo også en diskusjon om hvorvidt norsk petroleumsnæring er mer miljøvennlig enn petroleumsutvinninger og teknologien knyttet til det i andre land. Men det lagt til side så mener jo Miljøpartiet De Grønne at den beste måten å bevare de arbeidsplassene vi har, den teknologien og den kunnskapen vi har, er å begynne å planlegge for den omstillingen som vi overhovedet ikke er alene om å mene at Norge må inn i og allerede er inne i. Vi mener at det er mye bedre idé å begynne å flytte det fokuset og de ressursene og de kunnskapen nå systematisk inn i det vi ønsker å bygge opp, i stedet for å satse mer på den næringen som vi vet at verden er i ferd med å vende seg bort fra, og den de energibærerne som vi vet at skaper klimaendringer. Trellevik. Takk, president. Og takk for svaret fra MDG her. Men likevel, det er svært mye landbasert industri som kommer til å produsere produkter som på en måte ikke er en del av oljeindustrien, som allikevel er svært verdensledende på sine program, og som vil være en del av det grønne skiftet i mange, mange tiår. Likevel så tar MDG til ordet for president at slike bedrifter på en måte ikke skal være en del av det norske arbeidsmarkedet i fremtiden. Men poenget mitt da, gode president, det må jo være at det grønne skiftet som vi alle på en måte ser at vi må ha, det vil jo ta nødvendigvis svært lang tid. Men ser ikke MDG at svært mye av norsk industriproduksjon faktisk er nøkkel til det grønne skiftet? Takk, president. Jeg tror det må bero på en misforståelse om representanten fra Høyre tror at Miljøpartiet De Grønne ønsker å få slutt på næringen på land i Norge, som kan være med å bidra til det grønne skiftet. Det er jo nettopp det vi ønsker å satse på. Og det er nettopp derfor vi prøver å peke ut noen av de verdivalgene, retningsvalgene vi tror at Norge er nødt til å ta, og foreslå at vi begynner å gjøre det i stedet for å vente på at det skjer av seg selv. Det er jo nettopp de arbeidsplassene på land innenfor det nye, grønne, fornybare næringslivet som skal nyte godt av å kunne bygges opp ved at man for eksempel oppretter et Bionova, et fond som kan bidra til risikokapital for en del av den nye kunnskapen og teknologien som blant annet vårt nye forskningsinstitutt NIBIO nå skal være med på å bidra til.